President, la meg starte med en påstand. Et mangfoldig, sterkt, variert og spredt privat eierskap er helt sentral byggekloss for Norges framtidige velferd. Hva må gjøres for å stimulere det? President Obama sa i sin State of the Union speech nylig at USA måtte out-innovate, out-educate and out-build the rest of the world. Stormaktsmålsetningen bak et slikt utsagn kan vi glemme, men overført til økonomiske termer er vår utfordring mye av den samme. Norge har en velferd på toppen av verden, hvor suverent på topp illustreres av sammenstillingen som The Economist gjennomfører hvert år. I årets utgave oppgis BNP per innbygger i Norge til ca. $87.000, Sveits til ca. 65, mens land som USA og de mest velstående EU-landene ligger på $40.000–50.000. Norges velferd er avhengig av handel. Vi har en relativt fleksibel økonomi der arbeidsplasser med lav verdiskapingsevne er lagt ned eller flyttet ut, og vi har dermed kunnet nyte godt av Kinas og Asias økonomiske vekst. Vi importerer billig og selger dyrt. At råvarer har utviklet seg mest har tjent oss vel, men der ligger også utfordringen. Vi er blitt råvareorientert, og mye av næringslivet i Norge er fundamentert i etterspørsel drevet av råvarefundamentet. Vi har hatt tilløp til debatten «Hva skal vi leve av når oljen tar slutt» i Norge? Ingen har svaret. Det nye næringsliv, de nye arbeidsplasser og den nye verdiskapingen som skal holde oss på topp av verden, er ikke kjent i dag. Det er nok å titte seg 10–15 år tilbake. Glasskule med svaret finnes ikke. Innovative er vi nordmenn, men evnen til å bringe ideen til markedet er svak. Her kommer mange faktorer inn, men et av svarene ligger i å utvikle rammebetingelser som stimulerer innovasjon, og som gir disse innovasjonene en mulighet til å finne finansiering. Der kommer eierskap og mangfoldet inn. Eierskap skaper debatt. Innen visse områder, kraft for eksempel, er vi så opptatt av nasjonalt eierskap at lovverket stenger utlendinger ute. Når Elkem ble kjøpt, kom raskt krav om statlig investeringsfond. Staten og lover kan ikke sikre hverken nasjonalt eierskap eller framtidig velferd alene. Statlig eierskap er egnet til vedlikehold og forsvar. Det nye, det kreative og det innovative trenger mangfoldet for å slippe fram. Bakgrunnen for dagens interpellasjon var et oppslag i Finansavisen den 8.12.2010. Skatt truer ansattes eierskap var overskriften. Veidekke, som antageligvis er det selskapet i Norge som har satset mest aktivt på ansattes medeierskap, var utgangspunktet. Veidekke mener at deres satsing på medeierskap har bidratt til bedre lønnsomhet og mer engasjerte ansatte. Det er altså mange grunner til å rette fokus på det private eierskap. En kan, om en studerer utviklingen på Oslo Børs, få inntrykk av at det private eierskap er tilnærmest utradert i Norge. Av selskapsverdiene på Oslo Børs var kun 4% eid av privatpersoner nyttårsdagen i år. Denne andelen har vært i kontinuerlig nedgang de siste 10 årene. På Oslo Børs er det staten og utlendinger som dominerer. Utlendinger og statens andel svinger rundt 1/3. Mye tyder på at formuesskatten får den effekt man må forvente. Eierskapet konsentreres til de som ikke betaler den skatten. Men Oslo Børs sier langt ifra alt om norsk næringsliv. Det ikke-noterte eierskap, i anførselstegn, i betydning at selskapene ikke er på børs, har lett for å bli glemt, men er allikevel helt sentralt. Ikke-noterte selskaper har samlet om lag 4 ganger så høye inntekter som noterte selskaper. De sysselsetter nesten 4 ganger så mange, og innehar om lag dobbelt så mye eiendeler. Øyvind Bøhren, professor ved BI, har gjort mye interessant arbeid på dette. Funn i hans studier antyder også at marginalavkastningen på realinvesteringer er høyere blant ikke-noterte selskaper enn for børsnoterte. Dette er en alvorlig skjevhet. Strammere og vanskeligere kapitaltilgang for disse selskapene fører sannsynligvis til at de også underinvesterer. De må i tillegg betale høyere rente enn de børsnoterte selskapene. En enkel slutning er dermed at formuesskatten rammer disse selskapene ekstra hardt. De ikke-noterte selskapene har mer konsentrert eierskap, og til forskjell fra børsnoterte selskaper har de ofte personlige eiere.
Dette mennesker som satser alt på bedriften. De har ikke penger på bok, men tar risikoen ved å skape arbeidsplasser. Det deres livsverk, og de til dels ganske anonyme. Vi har en kritisk feilfokusering i norsk politikk. Den absolutte største delen av norsk verdiskaping dominert av et eierskap som knapt får noe fokus. Det et godt eierskap. Det skaper resultater og utvikling, men de hemmes av svakt kapitaltilgang og av skatteregler som i tillegg tapper dem for ressurser hvert år. Formuesskatten. Det mangfoldige, private og lite synlige eierskap som spredt rundt på titusenvis av bedrifter i Norge, imidlertid helt sentralt for verdiskapingen og sysselsettingen i landet. Dette eierskapet svakt, men det skaper resultater. Ryggrad til å møte motbakker imidlertid svakere enn hos det eierskapet som ofte i fokus, det som på børs. Eierskap viktig. Det private eierskap viktig. Det dokumentert. Det gir stabilitet, og det gir nyskaping. Likebehandling og kapitalmobilitet viktig for å sikre norsk velferd og arbeidsplasser i framtiden. Det en oppgave for skattesystemet å sikre dette. Så det hvordan. Debatten rundt formuesskatten kjent. Regjeringen velger å stå fast på en skatt som får den effekt man kan forvente. Det noterte eierskap i Norge konsentreres mot staten og utlendinger, og det lokale, unoterte eierskap svekkes. Men det andre grep man også kan ta. For et par uker siden ble det kjent at DNB Nord, en bank med betydelig statlig eierskap, tilbyr sine kunder en løsning som ligner på det Veidekke på vegne av sine ansatte og medeiere ber om som en generell mulighet for den lille private aksjonær. Høyre foreslo det samme i et representantforslag i fjor, Dokument 8:43 2009-10. Modellen heter KLAS og ville gi private småaksjonærer samme mulighet til fritaksmodellen som man har gjennom aksjeselskaper, så lenge kapitalen beholdes i aksjer og ikke tas ut til forbruk, slik det fungerer for aksjeselskaper. Høyres forslag i fjor ble avvist av regjeringspartiene, men nå har DNB Nord tilbudt løsningen. Det burde ikke være nødvendig at den lille mann i gata blir presset til å betale forvaltningshonorar og gebyrer til banken for å nyte godt av samme skatteregime som enhver profesjonell investor har. Igjen, et bredt privat og direkte eierskap i næringslivet viktig, og det fremmer forståelsen for verdiskaping og hvor vår velferd kommer fra. Det bør stimuleres. Jeg har notert meg at Soria Moria I inneholdt noen gode formuleringer om viktigheten av et bredt, mangfoldig eierskap. Der sa man også noe om at det private var viktig, men man hadde fokus på en viss balanse. I Soria Moria II dette borte. Det vel et uttrykk for at regjeringen ikke ser betydningen av mangfold. Denne regjeringen har fordoblet beskatning av arbeidende kapital eller eierskapet. Konsentrasjon mot statlig og utenlands eierskap sterk i Norge. Vi burde gjøre det motsatte. En rik stat burde gi fokus mot å styrke også det private eierskap. Staten kan ikke ta alle roller. Mangfoldet det private og spredte eierskapet gir i form av bred forståelse for verdiskaping, et spekter av muligheter for finansiering av nye ideer og prosjekter i hele landet, kan ikke erstattes av statlig enfold og styring. DNB Nord Smartness i produktutvikling bør få som resultat at man snarest innfører KLAS og gir den lille mann i gata muligheten til å nyte godt av fritaksmodellen. Det vil styrke vår velferd og bidra til å sikre velferden framover. Jeg ser frem til en konstruktiv dialog, og vet jo i og for seg at finansministeren har signalisert at dette skal vurderes i forbindelse med skattereformen. Jeg ser allikevel frem til debatten i dag. Takk.